Her sitter vi stilt og drikker kaffe, og så sier hun hva store bil er det som er her, så vi går ikke ut. Så er det menn som kjører seg fast ute på plenen i dag. Jeg ble litt varme, og så når jeg da går ut og skal snakke med han, så kan han ikke gjøre rede for seg. Han sier bare sorry og coordination, så ikke kan han forklare hvor han skal hen, eller hvor han kom ifra, eller noen ting, så det er helt hjelpeløst. Mulighet nå til å få han vekk her i Forlån om hun har to traktorer. Men det er ikke sikkert. Han ligger godt nede. Et av problemene nå til å få han opp, det er det at han er drevet og rikket og prøvd selv, og da har han sokket lenger ned. Så for å få han opp, så må han lyftes i folk. Han må trekkes nærmest rett opp og så fram. Og det er tungt.